Sendingen sponset av Maskin og Asfalt, Kim Steinsolt, Bildeler.no, Harestua Auto, Score Racing Team og RX Evolution. Siste runde i Rallycross Junior Cup nå snart i gang, og vi gleder oss til å se juniorene våre og to nye deltakere. Vi befinner oss nå på Gardermoen Motorpark, og vi skal vise finalerunden i Rallycross Junior Cup. Det er flott vær, det er tørt og fint, det regnet mye på fredag, men banen den holder seg bra, og nå er det spådd fint vær både lørdag og søndag. Og det har vært kjørt fire runder tidligere. Vi har spenning fortsatt mellom tre førere om gullkampen. Vi ser at det har vært kjørt på Momarken, og det har vært kjørt på Grenland, Finnskogbanen og i Konsmo. Og vi befinner oss nå altså på Gardermoen Motorpark. Vi tar en runde med Kristoffer Kalfoss. Han kjører en Honda Civic oppover startlangsida. Det er lang startrekke her. Så går vi inn i en asfaltsving. Det er asfalt hele første delen. Lang, lang asfaltsving som nyper på slutten. Den blir krapp. Over da et hopp, så må vi på grusen. Hopper der Kristoffer Kalfoss inn i en venstre sving. Her går alternativsporet helt rundt til venstre. Kristoffer velger å kjøre vanlig sporet her i dette runden. Over hoppet og ned under brua. Og da er vi snart i en runde. Det er ut på startlangsida. Her er det grus igjen over litt hopp. Og så er det da startlangsida med Kristoffer Kalfoss. Så blir det en runde det på Gardermoen Motorpark. Og da skal vi vise noen klipp fra de innledende omgangene. Som jeg sa, så har vi tre førere som kan vinne. Det er Ole Henri Steinsolt som leder. 7 poeng bak han følger Trond Simen Larsen og Steffen Hansen. Vi tar en oppsummering fra de første innledende omgangene. Vi er i første omgang, og her har vi Ole Henri Steinsolt, vi har Mats Martinsen, og så blir det litt trangt der, og det er Mathilde Hansrud som går rundt og gir autovernet. Ja, der var det litt klabb og babb. Vi hadde også med Kristoffer Novak i feltet, og Roar Prestus fra NMK Orkla. Men Mathilde Hansrud altså fikk en skikkelig smell der. Hit til gå videre. Vi ser Steinsolt her bak Mats Martinsen. Men når de har vært i alternativsporet, så er det Ole Henri Steinsolt fra Larvik som har tatt over ledelsen. Og kjører inn og vinner hitet på 2.34,58. Mats Martinsen blir nummer to. Og vi har Kristoffer Novak inn på en tredjeplass. Men her ser vi da altså, det var store skader for Mathilde Hansrud. Men jeg kan røpe at hun kommer til start i andre omgang. Her har vi Markus Bakken, og det ble også trangt her. Markus Bakken har et sporskifte der, og det blir dra med seg flere biler. Og sendes Sunniva Rudi på tvers der og får en snurring. Og så Martin Stenberg taper også masse på dette her. Men Stenberg, han har kjørt fort han i heatet. Kommet seg opp her bak Magnus Ransedokken nå. Vi gjør jo selvfølgelig noen klipp da, og tar med oss alle heatet. Stenberg fra NMK Hadeland, han kjører meget bra med sin Honda Civic og kommer ut først han foran Magnus Ransedokken. Vi hadde også Kristoffer Kalfoss i dette heatet, og der blir det seier til Stenberg foran Ransedokken, og så kommer også Sunniva Rudi etterhvert. Hun fikk jo en snurring, og Markus Bakken kom helt sist i morgen. Sindre Løland, Trond Simen Larsen, Steffen Hansen, her går det bedre, rett oppover her. Og så har vi to golfførere, det er Sindre Bikstrø i den blå, og så har vi nybegynneren i Rallycross Junior Cup, Sindre Haug, i den røde og hvite. Ja, det er Trond Simen Larsen som har tatt føringen i feltet. Konsmo-kjøreren kjører jo for gull, men ligger 7 poeng bak Ole Henri Steinsolt.
Steffen Hansen har også like mange poeng som Trond Simen Larsen. Så her er det ikke noen ting avgjort. Men vi ser her at Konsmo-kjøreren Larsen kjører meget fort i heatet. Og tiden da, som han skal kjempe mot, det er 2.34,58 som Steinsholt har. Og her kommer Larsen mot mål, og han kjører på 2.33,22, setter en bestetid. Vi får også Løland over mål, Steffen Hansen, Sindre Bikstrø, og så kommer Sindre Haug til slutt. Benjamin Midtjun Gjerheim, han har en litt dårlig start, det har også Helena Abrahamsen. Men i teta oppover her nå, så har vi Sander Næss. Og så har vi på en andre plass Marius Myhrer Svensen. Han kjører en Volkswagen Golf. Og legg merke til jenta på en tredjeplass. Hun kjører sitt første løp i Rallycross Junior Cup. Kristine Udneset. Men her nå så er det fortsatt Sander Næss som er i ledelsen. Han kommer ned under brua for siste gang, Sander Næss. Og kjører jo mot klokka, men har ikke sjans til å gjøre noe med tiden til Trond Simen Larsen eller Ole Henry Steinsholt. Og der har vi også Marius Myhrer Svensen over mål. Så kommer da Kristine Udneset på en tredjeplass i heatet. Her ser vi tidene etter første omgang. Trond Simen Larsen, han vant denne omgangen foran Ole Henry Steinsholt, Sindre Løland, Mats Martinsen, Steffen Hansen og Sander Næss, han setter en sjette tid. Og da skal vi ta en tur inn i depoet, og vi snakker med en av debutantene. Ja, Kristine, nå er jo første omgang kjørt, og du kommer jo da som førstegangssjåfør her i Rallycross Junior med helt nybygd bil. Bilen, det er jo en Opel Corsa. Ser jo vi har brukt ganske lang tid på den, så det var ganske spennende å endelig få prøvd den ordentlig. Ja, og du har vel ikke kjørt så mye før, du er jo ganske ung. Jeg kjørte junior trening i fjor, og så har jeg kjørt ett bilcrossløp i år, og jeg er bare 16, så... Ja, jeg visste det var kjempebra. Jeg synes du kjørte veldig bra i omgangen og ligger veldig fint på banen. Og nå har du jo tre omganger til å prøve å komme i finale. Hva er planene dine og hva er det du håper å oppnå? Altså det hadde jo vært artig å få kjørt en finale. Men jeg prøver jo bare, altså det er jo mest for å prøve bilen nå da, og måle meg litt opp mot de andre. Ja, jeg visste du har i hvert fall hatt en veldig god start til å være første gangen din. Og så håper vi å se deg til neste år også, kanskje? Ja, det er jo planen er jo å kjøre Junior Cup neste år også. Ja, men da håper vi å se deg videre. Masse lykke til. Tusen takk. Da er vi over i andre omgang. På startstrekk da, så har vi jenta Kristine Udneset fra KNA Solør. Hun står i beste spor, har også en bra start. Det er Markus Bakken. Og så ser vi da Mathilde Hansrud. Hun kommer opp på en andre plass. Hansrud da, som hadde en smell i det første heatet, er tilbake på start. Og vi hadde også med Benjamin Midtjun Gjerheim og Helena Abrahamsen. Vi ser Bakken i ledelsen her nå. Jo sitt store gjennombrudd begge disse forrige helg. Ja, da blir det et lite sammenstøt. Ja, var litt på tvers der Markus Bakken, og så fikk det også litt hjelp av Mathilde. Men som jeg nevnte, Mathilde Hansrud da hadde sitt store gjennombrudd i Konsmo. Kjørte da sin første A-finale. Og Kristine Udneset hadde jo bare kjørt litt bilcross trening tidligere, så her er det bra å kjøre såpass fort i det første løpet. Og det er Hansrud som vinner hitet. Og så blir det litt rande strekk, men der kommer Kristine inn på en andre plass. Og vi får også inn Markus Bakken på en tredje. Ja, kommer ikke til mål der, Markus Bakken. Ja, ender opp med brutt hit her. Trøbbel der altså for Modum og Sigdal-føreren. Og i dette hitet så har vi Sindre Haug i pole position. Vi har Kristoffer Kalfoss, Sverre Sunniva Rudi. Marius Myhre Svensen er bra med. Helena Abrahamsen var ikke så bra med i starten. Sleit litt rande der. Men da er det Kristoffer Kalfoss som har tatt ledelsen. Men Sunniva Rudi, hun gikk tøft på ytteren av Sindre Haug. Haug er jo også debutant. Han har kjørt en del bilcross tidligere. Men det er første løpet i Rallycross Junior Cup. Da ser vi da, og så blir det en snurring på Sunniva Rudi. Snurrer rett foran Haug.
men Haug kom seg greit forbi. Kristoffer Kalfoss, han leder hitet, fått godt tempo her nå, kjører bra Kristoffer Kalfoss. Han var også i en A-finale i det første løpet, men har hatt litt trøbbel med motor blant annet og drivaksel utover denne sesongen. Men her nå så ser det ut til å fungere for Kristoffer Kalfoss, som vinner foran Sindre Haug. Og så kommer Marius Myhrer Svensen, Ole Henri Steinsholt, Mats Martinsen, og så er det Sander Næss i midten. Og vi har Martin Stenberg, og så er det da Kristoffer Novak som er bakerst i dette hitet. Og inn i svingen så blir det litt fighting, men det er bra kjørt der av Mats Martinsen som kommer seg opp på en andreplass. Han har også to pallplasser denne sesongen, og er jo en av de yngste i denne klassen, Mats Martinsen. Ole Henri Steinsholt da, han leder Rallycross Junior Cup, kjører alt han klarer her nå, må prøve å holde Trond Simen Larsen bak seg. Det er 7 poeng i favor Ole Henri Steinsholt. Her vinner han hitet foran Mats Martinsen, og så er det da Stenberg som tar den rett foran Novak, og så Sander Nesby nummer 5. I det siste hit i andre omgang så har vi Trond Simen Larsen, vi har Sindre Løland, vi har Steffen Hansen, og så er det Magnus Ransedokken som er oppe på siden av Sindre Bikstrud. Og inn i svingen så er det de to som ligger på delt andreplass da. Trond Simen Larsen og Steffen Hansen. Begge to har en teoretisk mulighet for å ta igjen Ole Henri Steinsholt. Trond Simen Larsen, han kjører meget fort opp i langsvingen her nå. Han vant jo også første omgangen, og ser veldig bra ut for Trond Simen Larsen her. Men så lenge da Steinsholt er hele tiden der oppe og plukker poeng, så er det vanskelig for Trond Simen Larsen. Larsen har faktisk vunnet 2 av de 4 tidligere rundene denne sesongen, og vinner også dette heatet foran Steffen Hansen og Sindre Løland. Ja, og her ser vi det altså. Trond Simen Larsen, han vinner også andre omgang foran Ole Henri Steinsholt, Steffen Hansen, Sindre Løland, Mats Martinsen og Kristoffer Kalfoss fra KNA Soler setter en sjetter. Ja, det blåser friskt her på Gardermoen, og vi tar en tur inn i depoet, og vi skal snakke med Magnus Ransedokken. Ja, da er vi jo på siste runde nå i Rallycross Junior Cup, og du har jo startet bra med en fin 8. til nå i andre omgang. Hvordan synes du helgen har gått så langt? Jo, altså, kjøringen begynner å komme seg, begynner å få litt flyt på banen. Jeg har hatt ganske bra starter, men så ble jeg tatt igjen på strekkene. Det er litt for lite power i bilen, og så har jeg hatt litt problemer med å finne ut hvorfor bilen ikke vil gå over 5500 omdreininger nå. Ja, for det er jo ganske viktig på en bane som det her, i hvert fall så fartsrask. Så vi får jo håpe dere finner ut av det, eller har dere funnet ut av problemet? Nei, altså nå ser vi bare frem til neste sesong, og så får jeg endre på litt med ny topp, muligens, og litt forskjellige oppsett og sånt da. Ja, så da kan vi forvente å se deg med en oppgradert bil til neste år også? Ja. Ja, men det er jo kjempebra, og så gleder vi oss jo til å se deg kjøre de neste omgangen nå. Vi får vel satse på at det blir finale til slutt. Jeg håper at det holder seg unna trøbbel og får kjøre fritt og sånt. Ja, men det er kjempebra, og det får vi håpe at du gjør og når finale til slutt. Så du får masse lykke til. Jo, takk skal du ha. Og da går vi over i tredje innledende omgang. Dette er siste omgang som ble kjørt på lørdag. Vi har Roar Presthus, vi har Sunniva Rudi, Helena Abrahamsen, og så er det Markus Bakken som har en god start. Benjamin Midtjun Gjerheim i en Ford, han er opp på siden av Helena Abrahamsen. Og han kommer seg også forbi der. Bra kjørt av Benjamin Midtjun Gjerheim. Og så fightes det mellom Bakken og Rudi. Henger på som en klegg her nå, Sunniva Rudi. Fikk jo en snurring i det forrige hitet, men da hadde hun et meget bra tempo. Vi ser da om det kan bli en god tid her. Vi har Markus Bakken, han går med bakhjulsløft inn i langsvingen.
der har vi altså bakken i alternativsporet, og da kommer Sunniva Rudi på den siste runden. Ned under brua, så er det målpassering her nå. Jeg kan røpe at det blir to meget gode tider på disse her. Sunniva Rudi, hun kjører inn til en fjerde tid. Selv om det er første heatet, så må jeg røpe det. Sunniva Rudi altså, fjerde tid, og Markus Bakken, han setter en femte tid. Så kommer også Roar Presthus i mål. Her har vi Martin Stenberg, også Mathilde Hanserud. Og Hanserud, hun er rask i starten nå, foran Sander Næss. Så har vi Kristine Udnesnett, og vi har også Marius Myhrer Svensen. Prøver seg litt på ytteren der, men da kommer vel Stenberg litt nærmere. Stenberg ligger på en tredjeplass. Har ikke kjørt alle løpet av denne sesongen, Martin Stenberg, men kjører bra her på Gardermoen. Det gjør også Mathilde Hanserud. Og Hanserud da, som kjører sin andre sesong i Rallycross Junior Cup, har fått sitt gjennombrudd. Men her kommer Martin Stenberg. Unggutten fra Hadeland, han presser seg inn foran Hanserud. Begge disse er fra Hadeland. Mathilde Hanserud kjører for NNK Gardermoen og er på hjemmebane. Og i heatet så blir det Sander Næss nummer tre. Og vi har også med Marius Myhrer Svensen over mål. Ole Henri Steinsholt, han er oppover langsletta her nå med to golfere. Det er Sindre Haug på ytteren. Sindre Haug, han går rundt han. Skikkelig tøft satsa. Blir litt brei der. Og kom seg inn foran Sindre Løland faktisk. Det var bra det av unggutten Haug. Vi har også med Magnus Ransedokken i heatet, og så ryker det voldsomt fra bilen til Løland. Kristoffer Kalfoss, han er helt sist. Og vi ser her at det blir glatt for Ole Henri Steinsholt. Det er oljesøl i banen nå. Rundt hele Gardermoen-banen så er det stripe etter Sindre Løland. Den kommer seg greit inn gjennom svingen Ole Henri Steinsholt og over mål. Vinner heatet foran nykommeren Sindre Haug. Magnus Ransedokken blir nummer tre, og Kristoffer Kalfoss blir nummer fire. Og i det siste heatet da, så har vi Trond Simen Larsen, Steffen Hansen, Mats Martinsen, Sindre Bikstrud og Kristoffer Novak. Det er nok en gang Larsen som drar starten. Steffen Hansen følger på en andre. Og så ser vi det støve litt her nå. Det er sanering da etter forrige heat der vi hadde oljelekkasje på Løland. Mats Martinsen, han er på en tredjeplass. Og så ruller Kristoffer Novak. Han går litt i innekanten der og ruller rundt. Men det går bra med Kristoffer Novak. Trond Simen Larsen, han kjører like hardt som tidligere. Og vinner dette heatet også. Er kun under brua over mål. Jeg kan røpe da at Trond Simen Larsen, han vinner. Og setter nok en beste tid. Sin tredje beste tid for dagen. Og Steffen Hansen blir nummer to, Mats Martinsen tre, Sindre Bikstrud blir nummer fire i dette heatet. Ser vi da Kristoffer Novak, han er selvfølgelig ikke helt fornøyd. Der er det sluttkjørt for helga med Kristoffer Novak. Det var tredje omgang med, og vi skal snart over på søndagens kjøring. Men aller først så tar vi med oss et intervju fra depoet. Ja, vi skal også få resultatene selvfølgelig. Trond Simen Larsen, han vinner her 2.33.33. Og Ole Henri Steinsholt, han er drøye sekunder bak. På en tredjeplass følger Steffen Hansen. Og så nevnte jeg også Sunniva Rudi med fjerde tid. Markus Bakken femte tid. Og Mats Martinsen, han blir nummer seks i denne omgangen. Ja, Sindre, du er jo nå på ditt første løp i Rallycross Junior Cup, men hva har du egentlig kjørt før? Jeg har kjørt tre år i bilcross, og tok da steget opp i Junior Cup nå, første løpet. Så fikk jeg testet bilen litt for 3-4 uker siden. Vi skulle egentlig være med da på Konsmo, da, men bilen var ikke helt klar, så da tenkte vi heller ta det her. Ja, og du har jo kjøpt tidligere bilen til Lutzi, er det vel? Fortell litt om den. Ja, det er en Ener Golf 1600. Det er, ja, så vidt jeg har fått for meg, så synes jeg det er en veldig god bil å kjøre, da. Men han er jo ikke like sprek da, som mange av de andre bilene her i Junior Cup.
Nei, det har jo blitt mange bra biler, men jeg vil jo si at du holder veldig godt følge for det. Du satt jo en kjempegod tid nå i tre omgang. Fortell litt om det. Ja, det startet jo da med første omgangen, så det var jo så klart aller første omgang. Så jeg hadde jo ikke noen forventninger egentlig. Men så synes jeg selv at jeg hadde ganske godt steg opp til tredje omgangen da. Hvor jeg da klarte å ta meg til en sjuende tid og andreplass. Ja, men da håper vi å se deg videre. Masse lykke til. Jo, takk skal du ha. Nå må vi gå over på søndagens kjøring. Vi er i fjerde kvalifiseringsomgang. Kristine Udneset, hun tar starten i dette heatet foran Helena Abrahamsen og Benjamin Midtjun Njærheim. Ja, der er hun tøff inn i svingen, og det er også Benjamin Midtjun Njærheim. Brynegutten, han ligger på en andreplass, men bak debutanten, altså Kristine Udneset, hun leder dette heatet. Helena Abrahamsen gikk tidlig i alternativsporet. Kommer jo raskere og raskere før etter hvert, men det er gøy å se at det kan bli en heatseier her på debutanten. Kjører jo en veldig sprek, fin Opel Corsa. Den er bygget av Alexander Bredesen og Herbjørn Haug, med hennes familie i tillegg selvfølgelig. Og her går hun inn og vinner heatet, setter en grei tid, og vi får se om det kan bli en finale på Kristine Udneset litt senere. Men ingen finale dessverre på Helena Abrahamsen og Benjamin Midtjun Njærheim. Her har vi Kristoffer Kalfoss, og så er det Sander Næss. Roar Presthus, han har fått orden på girkassa igjen, slet litt med giringa på lørdag. Kjører den hvite Peugeot, prøver seg på ytteren der av Kalfoss, men det går vel ikke. Må legge seg inn på en tredje. Og så hadde vi også med Marius Myhrer Svensen fra Båstad. Østfoldkjøreren, han er bak i golfen. Og Sander Næss, han kjører fort her. Kjører veldig bra i dette hitet. Og her ser vi at Sander Næss, han presser denne bakhjulstrekkeren alt den går. Men det er ikke nok til å ta Kristoffer Kalfoss i dette heatet. Solør-gutten, han går inn og vinner han foran Sander Næss. Vinner heatet der, og så blir det også den andre Orkla-føreren i heatet. Roar Presthus, han kommer opp på siden av Sander Næss. Så har vi da Marius Myhrer Svensen over mål. Og her har vi Ole Henry Steinsholt som kjører for gull i Rallycross Junior Cup. Han tar starten foran Sunniva Rudi. Og så er det Sindre Haugvel som kommer seg inn på en tredje. Og så går Ransedokken på ytteren. Magnus Ransedokken prøver seg på ytteren og går forbi Sindre Haug. Og vi hadde også med Mathilde Hanserud i heatet. Men her ser vi Sunniva Rudi da, som virkelig har fått opp farta nå på Gardermoen. Bak Ole Henry Steinsholt, men det er jo ikke så veldig rart. Steinsholt, han er et supertalent. Han var også med i talentkonkurransen forrige uke i Bilsport-talentet. Så her er en mann for fremtiden, Ole Henry Steinsholt, som går over mål og vinner heatet. Og han kjører inn til en tid som Trond Simen Larsen i det neste heatet skal kjempe om. Og vi hadde Sunniva Rudi over på andre. Mens Mathilde Hanserud kommer med flagrende frontfanger på tredje, og Sindre Haug blir nummer fire. Her mangler det en bil, og det er på startstrek Trond Simen Larsen, Mats Martinsen, og så har vi da Martin Stenberg. Han går på ytteren, ja, legger seg inn der vel. Vi har også Sindre Bikstrø i en golf med heatet. Bikstrø gikk i alternativsporet tidlig. Og Larsen da, han kjører jo om poeng også i fjerde omgang. Det er litt spesielt, men man får ingen poeng i de innledende tre første omgangene. Men i den fjerde omgangen så er det også tre poeng til vinneren, og to poeng til nummer to, og ett poeng til nummer tre. Så de tre første får poeng, og Trond Simen Larsen må ha mest mulig poeng på Ole Henry Steinsholt. Og han kjører over mål og vinner denne omgangen. Han får da tre poeng, og så hadde vi på andre plass i dette heatet Mats Martinsen, og vi har også Martin Stenberg. Men som jeg nevnte, man får tre poeng for seier i den fjerde omgangen, og Ole Henry Steinsholt taper kun ett poeng, han får to poeng.
Og Kristoffer Kalfoss da blir nummer tre. Han har ikke noe i den sammenhengen å gjøre, men poengen nå er meget viktig for Larsen og Steinsholt. Fjerdetiden den går til Mats Martinsen, Sande Mess blir nummer fem, og Sunniva Rudi setter igjen sjette tid. Ja, og da går vi inn i depoet, og vi tar en prat med Sander Næss. Ja, Sander, du har jo hatt litt uflaks de første innledende omgangene, men nå ser det ut å gå oppover. Men hva skjedde først? Nei, jeg fikk noe problem med styringen i tredje omgangen, og kom bak litt trafikk, og i andre omgangen så gikk det så bra der med krasjing og bare tol, egentlig. Men i fjerde nå så ble det rent og fint hit, og ble ganske så god tid. Ja, for nå ble det jo femtetid, og det er jo kjempebra. Det sikret deg jo da første ledd i B-finalen. Hva er planene dine der? Du satser vel på en A-finale? Ja, må jo satse på det. Jeg tror det skal gå fint med dem kjører mot og ta starten her, så skal det vel gå bra til det, tror jeg. Ja, for det er jo ikke noe hemmelighet at du er vel blant de beste starterne i juniorklassen i år, og har hatt noen ganske rå startere på de aller fleste banene vi har vært, så det er vel et godt triks du har til B-finalen? Ja, får noe satt på å dra til meg inn en bra start der, og har det funket bra frem til nå i år, så bør det det i finalen nå. Du får ha masse lykke til. Tusen takk. Fire innledende omganger er nå ferdige, og juniorene gjør seg klare til finalene. Vi setter over til deg, Frode. Og takk for det, Ada-Marie. Og vi er i finalene. Vi skal kjøre tre finaler. Først så får vi en C-finale, der vi har Sindre Bikstrud, Sindre Løland, Sindre Haug, alle tre i hver sin golf. Vi har Magnus Ransedokken og Mathilde Hansrud, og vi har Marius Myhrer Svensen. Og to av disse skal kjempe om å komme opp i en B-finale, der vi har Kristoffer Kalfoss, Sander Næss, Sunniva Rudi og Martin Stenberg. I A-finalen venter Trond Simen Larsen, Ole Henri Steinsolt, Steffen Hansen og Mats Martinsen. Og her har vi i C-finalen med hver sin golf. I første rekke så har vi Sindre Bikstrud og Sindre Løland. Og i den andre rekka så har vi Sindre Haug i en Volkswagen Golf. Og vi har også Magnus Ransedokken i en Peugeot. I tredje ledd så har vi Mathilde Hansrud i en Honda. Og vi har Marius Myhrer Svensen i en Volkswagen Golf. Her har vi altså fire golfer. Det er fire golfer til start. Ja, så ser vi at Sindre Løland, han mangler. Løland mangler, men vi er snart ready to race. Der kommer grønnlampa. Ja, og Bikstrud har en grei start, men det er Ransedokken og Haug. Sindre Haug kommer ifra tredje ledd, rett opp i ledelsen. Og så har vi Mathilde Hansrud da, som kommer ifra femte startspor. Åh, kommer du forbi inn der da? Nei, det var tøft kjørt av Mathilde Hansrud, men måtte legge seg inn bak Sindre Haug. Så prøver Bikstrud seg litt på ytteren. Vi har Ransedokken i alternativsporet. Og nå da skal vi jo vise finalen i sin helhet. Og vi har bildeler.no med Sindre Haug i ledelsen foran Mathilde Hansrud og Sindre Bikstrud fra Gol. Her er det to stykken som skal da opp i en B-finale. Og gjennom svingen her nå så går opp på to hjul der. Oi, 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 du klarte å redde inn den da. Sindre Haug opp på to hjul. Mistet to plasser der. Men at du ikke gikk rundt på taket der, det var veldig bra prestasjon. Og så går Bikstrud i alternativsporet. Skal vi se hvor han kommer ut i forhold til Ransedokken. Ransedokken er borte der. Magnus Ransedokken må ha fått stopp et eller annet sted. Vi har Mathilde Hansrud nå i ledelsen, og så har Sindre Haug kommet seg opp på en andre plass. Men vi vet at Bikstrud har vært i alternativsporet, og det kan vi også se i grafikken oppe. Svensen har også vært i alternativsporet. Han er litt lengre bak i feltet. Her er Hansrud som går inn, og hvor kommer Bikstrud kontra Hansrud da? Det er den kampen som står nå om de to plassene i B-finalen. Bikstrud han kommer inn han foran Mathilde Hansrud, og så får også Hansrud litt problemer der, får en sladde inn under brua. Og da plutselig ser det bra ut igjen for Sindre Haug.
Bikstrø, han har bra fart i golfen, men det har også Haug i ledelsen. Så vet vi da at han kan tillate seg å bli nummer to, går i alternativsporet der, kommer ut bak Sindre Bikstrø skal gjøre, men hvor er han i forhold til Hansrud? Og det blir vel tett der, men Mathilde Hansrud må legge seg inn på en tredjeplass. Og da er plutselig debutanten Sindre Haug oppe på en andreplass, og det ser ut til å bli to golfførere opp i en B-finale. Men vi går ut på den siste runden, og det er klart alt kan skje da. Vi så Haug var høyt opp på to hjul i stad. Dette er gamle bilen til Tina Lutzi. Lutzi da fra Jæren, som kjørte i fjor. Og vi har under brua nå, og over dette hoppet, ut på Langsletta for siste gang med Sindre Bikstrø. Og Bikstrø vinner. Han vinner denne finalen foran Sindre Haug. Og så er det Mathilde Hansrud da, som kjørte A-finale sist. Stopper nå i en C-finale. Ser at det er Bikstrø og Haug som går videre. Ja, publikum venter nå på de to siste finalene. Kjøres også NM i rallycross. I Junior Cup B-finalen, Kristoffer Kalfoss i en Honda, og vi har Sander Ness i en Toyota i første ledd. Og så har vi da Sunniva Rudi i en Honda, og vi har Martin Stenberg, også han i en Honda, i andre ledd. Og så akkurat de vi så gikk inn og vant og ble nummer to i C-finalen, Sindre Bikstrø og Sindre Haug. De starter da i femte og sjette startspor. Her kan vi få en tett og fin finale. Vi har alle med i finalen. Vi har der Sander Ness som er raskt fremme. Han har startet bra fra første ledd. Vi så jo det i C-finalen at det kom kanoner bakfra, men her er det da nummer 1 og 2 som legger seg inn på førsteplass. Vi har Sunniva Rudi som pusher litt på, vil gjerne opp på tredje, men så kommer Martin Stenberg. Stenberg, han går på ytteren der. Og presser litt på Kristoffer Kalfoss. Skal vi se, ja, kommer seg greit gjennom der. Vi er med Kristoffer Kalfoss nå. Og Bikstrø og Haug, de går i alternativsporet. Sunniva Rudi kjører Honda her. Ligger på en fjerdeplass i en helt hvit Honda. Presser på Martin Stenberg og kommer seg også på innsiden inn mot langsvingen. Der går Sunniva Rudi opp på en tredjeplass. Fine fighter her nå. Skal vi se om noen av disse velger å gå i alternativsporet. Sander Ness, han leder, og så har vi da Kristoffer Kalfoss og Martin Stenberg. Han fortsetter bak Sunniva Rudi, og det betyr jo også at det er muligheter for Sindre Bikstrø og Haug å kjøre inn feltet her nå. Fightes flott i denne B-finalen. Vi er med Kristoffer Kalfoss oppover mot langsvingen. Det er to runder igjen. Og der ser vi at det er Sander Ness som fortsatt er i ledelsen. Sunniva Rudi, hun ligger på bakfangeren til Kristoffer Kalfoss inn i 90-graderen. Og der går Martin Stenberg i alternativspor, og da kommer vel en av golfføreren opp. Sindre Bikstrø er vel kanskje den som er nærmest. Ja, Bikstrø kommer, og der kommer også Haug rett bak Stenberg. Og vi vet at disse tre, Sander Ness, Kristoffer Kalfoss og Sunniva Rudi, skal også i alternativsporet. Ingen har vært der av disse. Og det er fortsatt bra kjøring her og ledelse på Sander Ness. Der går Kristoffer Kalfoss inn. Sunniva Rudi fortsetter. Så vi ser om Kalfoss kommer seg inn foran Bikstrø, er vel som ligger best av nå. Det er Bikstrø som avanserer en plass til. Og så kommer Martin Stenberg på innsiden, men han drifter ut. Det var litt vel optimistisk det, Martin Stenberg. Og vi så også at Haug er bra med i kampen. Sunniva Rudi ligger på en bra andreplass her nå. Så har vi Kalfoss foran. Åh, så går det rundt! Oi, oi, oi! Han går i kjørelsen der og velger rundt Kristoffer Kalfoss.
der fikk vi være med Kristoffer Kalfoss rundt på taket. Og Bixrud da, han kommer nå opp og avanserer forbi Sunniva Rudi. Og da ser det ut som Bixrud kommer til å kjøre seg fra C til A-finale. Vi er på den siste runden, og der går Sander Næss over mål foran Sindre Bixrud. Så ble det en tredjeplass til Sunniva Rudi, men her da så ble det en skikkelig rulling på Kristoffer Kalfoss. Vi ser det er Sander Næss og Sindre Bixrud som går videre til A-finalen. Og i A-finalen så har vi Trond Simmel Larsen og Ole Henry Steinsolt. Begge to kjører hver sin Honda Civic. Og vi har også Steffen Hansen og Mats Martinsen, men dessverre, Steffen Hansen er ute, kommer ikke til start. Sander Næss, han kjører en Toyota, og Sindre Bixrud, han kjører en Volkswagen Golf. Som jeg nevnte da, så gis det poeng innledningsvis. I fjerde omgang så får man 3-2-1 poeng, og så får man også poeng i kvalifiseringen. Steffen Hansen er ute fra startspor 1. Men det skiller nå 5 poeng mellom de som står i første og andre ledd. Ja, starten går, og begge to er bra med. Og her kommer også Mats Martinsen inn på feltet, men legger seg inn bak de to Honda-førerne i tet. Og Trond Simmel Larsen, han har innersporet. Men Steinsolt, da, du bør komme deg inn der. Ja da, gjør det foran Mats Martinsen. To Larvik-førere, og så kommer Sindre Bixrud. Bixrud kom på ytteren der av Mats Martinsen, og Martinsen går i alternativsporet. Her ser vi Trond Simmel Larsen. Han har vært suveren denne helgen. Er foran Ole Henry Steinsolt, men så lenge Steinsolt klarer andreplassen her, så er han vinner av Rallycross Junior Cup 2018. Larsen, han har tatt inn 2 poeng gjennom helgen på Steinsolt, og kan ta 20 poeng med seier her, men andreplassen, han får 17 poeng, og så lenge Ole Henry Steinsolt blir nummer 2, så vinner han med 2 poeng, men dersom han går ned til tredjeplass, da får han 15 poeng, og da er det plutselig Larsen som vinner på flere seiere. Så her må du holde tunga rett i munnen, Ole Henry Steinsolt. Selv om Larsen er suveren her nå, kjører meget fort opp i langsvingen. Kjører så fint her nå, Trond Simmel Larsen, og kan ta sin tredje seier i Rallycross Junior Cup. Men du må holde fokus nå, Ole Henry Steinsolt. Blir du nummer 2, så har du vunnet sammenlagt. Mye fokus nå på Larsen og Steinsolt. Vi skal også ta med Sindre Bixrud på en tredje. Han kjører jo for en pallplassering her på Gardermoen. Og det er bra kjørt av Sindre Bixrud. Ja, Larsen i tet. Og det er kampen om første og andreplassen i Rallycross Junior Cup som skal avgjøres nå. Vi hadde også Steffen Hansen som hadde mulighet, men han er borte. Mats Martinsen har vært i alternativsporet. Nå gikk Bixrud inn i sporet, og der kommer Mats Martinsen. Ah, hvem er først her da? Det er Mats Martinsen som kommer inn, og han klarer å presse seg forbi Sindre Bixrud. Det er bra kjørt av unggutten fra Larvik, det er Mats Martinsen. Og så ser vi her, vi er på den siste runden. Hvis ingen tekniske problemer eller feil her nå for Ole Henry Steinsolt skjer, så er han vinner av Rallycross Junior Cup 2018. Vi har Trond Simmel Larsen fra NMK Konsmo. Han er suveren her, vinner alle 4 omganger og går inn og vinner A-finalen. Så det er meget bra kjørt av Trond Simmel Larsen, men her har vi årets vinner i Rallycross Junior Cup, Ole Henry Steinsolt, som blir nummer 2, og så har vi Mats Martinsen på en flott tredjeplass, mens det ble da en fjerdeplass til Bixrud og femte til Sander Næss. Og her ser vi sammenlagstillingen. Steinsolt, han vinner på 156 poeng, 2 poeng foran Trond Simmel Larsen. Og Steffen Hansen da, han får tredjeplass i Rallycross Junior Cup 2018.
Og så har vi Mats Martinsen på en fjerde, Sindre Løland blir nummer 5, og Roar Prestius tar en sjette plass. Og jeg heter Frode Skår, og vi takker for 2018-sesongen og er tilbake i 2019 med mer Rallycross Junior Cup. Sendingen ble sponset av Maskin og Asfalt, Kim Steinsolt, Bildeler.no, Harestua Auto, Score Racing Team og RX Evolution.